Hva sa du, Hasse? Hva gjør du nå, da? Hva gjør du nå, Hasse? Hva gjør du nå? Jeg er på vei til. Så tidlig? Det er ikke søndag i dag, det er torsdag, vet du. Det er torsdag, det er ikke søndag, vet du. Nei. Skal du på vei hjem så tidlig, da? Ja, jeg går hjem. Vi skal, kan vi få kaffe på torget? Du får kaffe av meg her borte på torget. Vil du ha det? Kan vi si det bra? Jeg skal gjerne vite om hva tykker du om teltet. Jeg har det. To øl. Ja, kom bort, jeg skal fikse det. Kom. Ja, kom igjen, kom da. Du skal titte på torget et sted. Kom, skal du se, altså. Kom, skal du se. Jeg fikser det, vet du. Dette kan ikke gå hjem så tidlig på dagen. Jeg skal fråge deg om en ting. Jeg skal fråge deg, du er en klok mann. Jeg skal fråge deg hva du tykker om teltet. Det nye teltet skal stå på torget her. Hva tykker du om det? Jeg vet, ja, jeg var inne i hamna før jeg helgen. Ja. Var det teltet også? Ja. I hamna? Ja, der. Jeg holdt på å flytte opp. Ja, så, men var det i hamna? Hva gjorde du der? Jeg vet ikke. Nei, i hamna? Nei, ja, men jeg fikk jeg leda på det. I morgen var jeg da. Hva blir det? Han kunne kaste. Da var det til meg. I morgen? Ja. På torget her? Ja. Hva skal jeg si i morgen da? Hva skal jeg si da? Hva blir det i morgen, sa du? Da blir det hverdag. Fest, eller? Blir det fest? Ja, det blir det. Blir fest, altså? Ja, på torget her. Ja. Men skal du danse da, mener du? Skal du danse da? Ja, jeg fikk reda på det, så jeg får bare gå dit. Ja, det får du faen meg gjøre. Ja, og ja, du også. Ja, det, ja, ja. Vi setter oss her borte her, så kom, skal du se. Kom her. Her kan du sitte. Her kan vi sitte, altså. Sett deg her, du bare. Sett deg her, som du vil. Sett deg her, skal jeg prate med deg. Ja. Sånn. Ja, jeg fikk reda på det. Ja. I mørken. At det skulle være fest, her? Ja, det skal bli fest. Å faen, det visste ikke jeg. Nei, det var heller. Skal de nå skal gifte seg, eller? Skal de gifte seg her? Nei, jeg blir vært. Og der jeg hadde den i hamna før i helgen. Ja, på den setten. Ja, men du er heller. Ja, men den store scenen, Hasse, den store scenen, hva skal jeg ha den til? Hæ? De bygger scenen nå her. Skal du danse der, tenker du? Skal du danse på scenen da? Ja, jeg vet det for alt. Jeg tenker å gjette på meg. Du har jo vokker, men da er det faen, det er ingen problem. Du har jo vokker. Ja, det er ikke mye kvar. Ja, men det rekker det, hva faen, det rekker det. Du har jo vokker, men da er det ingen problem da, men. Da bør du ingen øl da, vel? Du har jo vokker, altså. Jeg tror jeg gjør. To øl, da. Jeg kan fikse det til meg. Jeg tror du skal danse på torget her nå. Ja, kom inn. Ja, jeg skal danse, ja. Men vi måtte ha musikk da. Vi måtte ha musikk, musikk. Å, oh, det blir musikk. Det gjør det, ja. Det er. Får du betalt for å danse da? Får du betalt for å danse, altså? Du, da skal jeg vel gjøre det. Du måtte få faen betalt. Å, jeg danser jo en gang. Det var flere ganger. I Karlstad? Nei, jeg legger det ut der. Du kan, ja, du har danset før, ja, men da, ok. Ja, jeg danser om kull. Danser om kull? Ja, jeg gjorde det. Han spiller. De spiller falsk. Hvem spiller falsk? Hvem spiller, tenker du? Hvem var det? Var det polisen som spiller falsk, eller politikeren? Nei, jeg spiller falsk. Ja, det går ikke å spille falsk, nei. Men hvor tid skal du være, så kan jeg komme og titte på. Hvor tid skal du danse i morgen, da? Klokken? Jeg har ingen aning. Nei, de kommer og henter den, tenker jeg. Det er her du skal danse, skal vi se. Der ser du. Det blir fint, tror du. Det blir fint, tror du. Men der går jeg og kjøper to øl til deg, altså. Hæ? Skal du ha to øl, sa du? Ja. Jeg skal kjøpe en to øl til deg, så har du. To øl, ja. Ja, på veggen. På veggen? På veggen her? Ja. På veggen her. Ta den lite, ta den lite vodka på, mens jeg venter. Ta den lite vodka. Ja. Jeg kan vakte boven nå. Nei, det går ikke. Det går ikke. Du kommer til sjælen. Du kan kjøpe det på Fido. Ok, hei da. Hei.